should go work that body. You should go work that body. The body won't stop till we're great. Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny video. I dag så har jeg en kjempespennende video til dere, fordi jeg skal ha en Do You Even haul, og denne gangen så er det 3 nye Scrunch Seamless som lanseres. Så den videoen her er i samarbeid med Do You Even. De var veldig snille å sponsere den videoen her. Men dere skal vite det at alle meninger jeg har, det kommer fra meg, og jeg samarbeider jo med dem fra før, så jeg hadde jo ikke gjort det hvis ikke jeg var kjempefornøyd med alle klærne deres. Hvis du ikke har gjort det allerede, husk å abonnere på kanalen min nå med en gang. Så hvis dere har lyst til å se hva jeg synes om de settene her, og hvordan de ser ut på, så følg med videre. Før vi begynner å snakke om settene, så vil jeg bare si at jeg har en rabattlink til dere nede i infoboksen, og den gir dere 10% på alle kjøp fra Do You Even, inkludert de her. Disse tightsene her kommer ut i 3 forskjellige farger, og det er Bright Teal, Grey Marl og Jet Black. Og det som er så fint med de tightsene her er at de er seamless, altså de har liksom ingen sømmer som gnager eller plager deg på noen andre måter, men de har liksom den scrunchen på rumpa som gjør at den gjør rumpa veldig flatterende og fremhever formene dine da. Jeg har forresten alt sammen i størrelse small, og jeg er 1,68 cm høy. Greit, så vi starter med tightsen, og den består av 94% nylon og 6% spandex. Og jeg har ikke så mye peiling på stoff og sånne ting, men det føles ut som når man har den på, så holder den inne på de rette stedene, samtidig som at den er liksom veldig stretchy. I tillegg så er det liksom et sånn type stoff som gjør at du får ikke svettemerker veldig fort. Tightsen har også veldig sånn svak contouring under rumpa, så man ser det så vidt, det er bare for å få litt grann skygge. I tillegg til at den har litt sånn detaljer nedover beinet, og også langs siden av tightsen. I tillegg så har den en liten søt logo øverst på det venstre beinet, og nederst på det høyre, hvor det bare står Do You Even. Så det er skikkelig søtt at de har så søte små logoer, ikke sånn der kjempe in your face. I tillegg så har de merkelappene som de har, er liksom av veldig god kvalitet. Det er liksom en sånn liten søt logo på innsiden av beinet. I hvert fall jeg liker veldig godt når klærne har liksom merkelapper av god kvalitet, for da føler jeg at liksom tightsen er av veldig bra kvalitet da. Waistbåndet er ribbed, jeg aner ikke hva det heter på norsk, men det gjør at på en måte den har mer kontroll da, enn resten av tightsen. Men jeg synes ikke at den sitter for stramt eller sånne ting, den bare sitter sånn at du føler at den passer på litt grann da, man ikke skviser deg inn for mye. Det er fortsatt stretchy, så hvis du har en litt større midje, så sitter den bra på deg også. Og så selvfølgelig den legendariske scrunchen, som gjør at rumpa bare ser veldig bra ut, uansett hvor bra trent man er. Den er bare veldig, veldig flatterende, og det er veldig unik. Jeg vet ikke om jeg har sett noen tightser som har liksom sånn, jeg har sett noen som har sånn en liten scrunch, men denne her har jo liksom en ordentlig scrunch, og det er det jeg liker, fordi at ja, da får den rumpa til å se veldig, veldig bra ut, og hvem vil ikke ha det? Man får ikke noe sånn der kamelbusiness mellom beina, fordi at den er seamless, og den har ikke noe sånn rar søm mellom beina der. Og når det kommer til om den er squat-proof, så testet jeg alle 3 fargene med svart undertøy, og jeg kunne ikke se noen ting på noe som helst, og det er fordi at stoffet er liksom såpass, det er ikke tjukt, men det er liksom så, jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det, men det kom ikke noe farge gjennom, og jeg sto liksom rett ved vinduet med et speil. Jeg har prøvd å trene i den her tightsen her, og jeg så ikke noe antydning til svetteflekker. Nå er ikke jeg den som svetter mest heller, men min ærlige mening er at jeg bryr meg ikke om det kommer svetteflekker, fordi da synes jeg bare det ser ut som at jeg jobber hardere. Men for de som ikke liker at man kan se svetteflekker på tightsene eller treningsklærne generelt, så tror jeg at du er safe her. Igjen, stoffet er liksom tjukt nok til at det på en måte glatter ut ting og ikke viser hver eneste krik og krok på kroppen din, men samtidig ikke for tjukt til at det blir sånn kjempevarmt å ha på seg, men akkurat passe, synes jeg. Og jeg bare synes det er skikkelig søtt med den contouring under rumpa også, fordi det er litt mer sånn sporty contouring da, enn jeg har sett før, siden det er på en måte de
strekene. Når det kommer til lengden på de tightsene her, så de full length. Men jeg liker å ha tightsen litt lenger opp, sånn at den sitter litt lenger opp på ankelen. Men den fullt mulig å ha den liksom hele veien ned til ankelen da. Og den ikke for lang som noen av de tightsene Og når det kommer til høyden på waistbandet, så synes jeg den helt perfekt. Fordi at jeg blir veldig oppgitt over når tightser liksom sitter litt for langt ned, sånn at det på en måte buler ut med hud over. Så jeg synes den sitter høyt nok opp. Og igjen, waistbandet det veldig godt å ha liksom noe kontrollert rundt magen, sånn at hvis man blir oppblåst, noe jeg ofte blir, så sitter den her liksom veldig bra og passer på magen min da. Når det kommer til treningsbh-en, så jeg veldig fornøyd med hvor sporty den her ser ut. Den har en razorback, som vil si liksom at den går i en stropp sånn her bak ryggen, noe som veldig fint, fordi at den viser veldig mye av ryggen. Waistbåndet på den her ikke for stramt, og det her har jeg opplevd med mange forskjellige andre treningsbh-er, at de kan være alt for stramme, som gjør at du nesten ikke liksom får puste ordentlig. Men det sitter veldig bra, og denne treningsbh-en her vil jeg si en medium support. Den har en litt lavere del her, som gjør at du får på en måte litt grann kløft da. Så hvis du har liksom veldig store bryster, så kanskje du bør ta en størrelse opp. Men jeg synes at den sitter veldig fint, og den passer veldig godt sammen med tightsen. Jeg synes det en søt match hva de har gjort med fargekombinasjonene. Den her også litt sånn contouring under brystene og mellom de. Og så har den en veldig søt logo på den ene siden. Jeg synes den logoen veldig fin. I tillegg så har den en logo på ryggen hvor det står Do You Even. I tillegg så den veldig fine detaljer på siden, med sånn contouring og detaljer som bare gjør den litt mer spesiell da. Når det kommer til fargene, så synes jeg de utrolig søte. Jeg var først veldig skeptisk til den blå egentlig, fordi at jeg bare bruker aldri så mye sånn type farger. Men når jeg fikk den og fikk prøvd den på, så synes jeg bare at den var utrolig fin, og jeg fikk så mange fine kommentarer på fargen, og nå jeg helt enig. Men jeg liker at de har på en måte en som sånn veldig sånn out there farge, og at de har to forskjellige vanlige farger som litt mer sånn nøytrale da, men fortsatt veldig, veldig søte og kule. Jeg elsker de kombinasjonene med på en måte de strekene som matcher, og jeg bare synes de gjør det veldig sånn sporty, og jeg synes bare at hele den viben veldig, veldig kul da. Når det kommer til den svarte her, så jeg bruker som regel ikke så mye svarte treningsklær, og grunnen til det fordi at jeg liker på en måte fremheve formene mine, og tightser med farger gjør at ting ser på en måte større ut, og svart pleier å gjøre at ting ser mer slim ut og tynnere ut. Men de her likte jeg veldig godt, fordi at den her fremhever jo formene. Altså, av de tre så var det kanskje den her som gjorde at det så ut som jeg hadde mest former, så jeg veldig fornøyd med den, og den kommer jeg til å bruke utrolig mye. Så jeg veldig, veldig fornøyd med alle fargene, de så utrolig fine, og igjen at man kan velge mellom nøytral, eller om man vil ha en litt mer sånn spesiell. Altså, jeg bare forelsker meg mer og mer i den fargen her. Jeg tror det må være min absolutt favoritt av de tre. Når det kommer til størrelser, så har jeg som sagt small i alt, og det det jeg pleier å bruke i andre typer treningsklær også, og jeg vil si at small riktig størrelse, den helt true to size. Igjen, jeg har prøvd å trene i den tightsen her, og den var veldig, veldig god å trene med. Den var stretchy, den var behagelig, det føltes ikke ut som den strammer ikke inn på feil steder. Tvert imot, den her strammer inn på de rette stedene, og så den stretchy ellers. Jeg veldig, veldig fornøyd med den tightsen her. Om du bestiller fra Norge, så det 12 på de tightsene her, men spør du meg, så det absolutt verdt det. Jeg bestilte fra dem før jeg begynte å samarbeide med dem, og du får ikke kjøpt Do You Even noen andre steder enn fra dem, og kvaliteten på treningsklærne deres veldig, veldig bra. Så ja, spør du meg, det absolutt verdt det. Igjen, disse tightsene her lanseres den 27. mai, 12 PM australsk tid. Og hvis du vil bestille det settet her, så ville jeg vært ganske rask når de lanseres, fordi jeg tror at de kommer til å gå ganske fort. Jeg tror egentlig det var alt om de settene her. Igjen, jeg superfornøyd. Jeg kommer til å bruke de så mye. Jeg tror jeg kommer til å bruke den svarte her til liksom hverdag, så jeg elsker å bruke treningsklær
hele tiden egentlig, fordi det så behagelig å gå i. Tusen takk til Do You Even. Tusen takk for at du så på denne videoen her. Jeg håper at du likte denne videoen her, og at du fikk den informasjonen du trengte. Husk å abonnere på kanalen min, og gjerne lik denne videoen her hvis du likte den. Tusen takk for at du så på denne videoen her. Vi ses i neste.